I dag skal jeg snakke om beskrivelse av røntgenbilder. Tidligere har dere sett en video med tolkning av røntgenbildet. Når det gjelder tolkning av og beskrivelse av røntgenbilder, så finnes det retningslinjer, for eksempel disse her, som er publisert av American College of Radiology, som har en veldig grundig gjennomgang av retningslinjer, blant annet for hvordan man skal beskrive røntgenbilder. Det de imidlertid er veldig påpasselig med å presisere, det er at dette er bare veiledende retningslinjer, og at man selv må gjøre seg vurdering på om man skal følge de eller ikke på et hvert tidspunkt. Når det gjelder de retningslinjene som de har publisert, så anbefaler jeg at de leser de, men at man til enhver tid tilpasser beskrivelsen til den undersøkelsen man har. Hvis du skal følge en retningslinje slavisk hver gang, vil du for en relativt enkel problemstilling kunne få en veldig lang beskrivelse. Og det er ikke lurt. Derfor så må man, hvis det er en enkel og grei problemstilling, også ha et enkelt og greit svar, sånn at det er hensiktsmessig for den som har bestilt bildene. Men anbefaler absolutt å lese gjennom de. Ellers så er det en rekkefølge og et system på beskrivelse av røntgenbilder som jeg har lært, som dere nå får presentert, og som jeg bruker i min praksis da. Og det ser dere her. Vi må starte beskrivelsen. Det første man gjør er jo å diktere inn hvem man er og dagens dato. Ofte kommer dette nå opp automatisk siden vi har digital diktering. Men likevel, bare lag deg system. Du starter alltid på samme måten. Hvem du er når det beskrives. Så starter man med navn og fødselsdato på pasienten. Dette kommer også ofte opp nå automatisk. Men likevel anbefaler jeg deg å gjøre det. Det hender at det kan bli rot med henvisningene og sånn. Så da er det veldig viktig at man bare har det systemet. Videre så forteller man hva slags undersøkelse man skal beskrive. Det blir da overskriften på beskrivelsen din. Røntgentorax, kolon, for eksempel. Da er det overskriften. Og så kan du da gå videre med å diktere inn hva slags undersøkelser du eventuelt har til sammenligning hvis det foreligger tidligere undersøkelser. Det skal alltid være til stede. Eventuelt, hvis du har et svar fra tidligere undersøkelser, så skal også dette dikteres inn. At dette er det du har. De nye bildene og de gamle. Noen ganger kan det være relevant å ta med tidspunktet, altså klokkeslettet rett og slett, for når bildene er tatt. Dette er spesielt for akutte ting, hvor pasienten kanskje tar flere bilder av samme type gjennom et døgn. Og da kan du for eksempel si bilder tatt klokka 10 sammenlignes med bilder tatt klokka 7. Eller 19, eller ja. Bruk det så det er et entydig system når på døgnet disse bildene er tatt for sammenligning. Da har du gjort unna starten av beskrivelsen. Videre kan det være lurt å lage en oppsummering av problemstillingen. For eksempel her. En oppsummering av problemstillingen, henvist på grunn av akutte korsryggsmerter siden tirsdag, utstrålende smerter til høyre stortå, prolaps-spørsmålstegn. Noen gjør det til en vane å ta med litt av informasjonen fra henvisningen og problemstillingen først i beskrivelsen. Da vil henvisende lege måtte se hva du har oppfattet at de har bedt om. Og du vil også gi et signal om hva er det du nå besvarer. Så det er selvfølgelig valgfritt. Noen har det alltid med, noen har det aldri med. Så man må på en måte lage sin egen stil på det. Men det er i hvert fall noe som jeg synes er en god idé. Så kommer man til den sentrale beskrivelsen. Da begynner du med å fortelle, eller diktere inn, hva er det du har av bilder. Røntgen, thorax, front og side, for eksempel. Og så sier du noe om hvordan bildene er tatt, for eksempel røntgentorax tatt i seng, og så videre. Sånn at for eksempel hender det ikke så sjelden at henvisende lege ber om noe, men får noe annet. For eksempel at de får et sengetorax i stedet for et stående front- og sidetorax, fordi pasienten rett og slett er for dårlig til å gjennomføre det de har bedt om. Og da er det en viktig del av kommunikasjonen mellom deg og dem,
at bildet er tatt på denne måten. Så det må man ha med. Så kommer man til de faktiske funnene som vi har gått gjennom kort i forrige foredrag. Husk å bruke riktig anatomiske, patologiske og radiologiske terminologi, sånn at ikke det blir noe feil der. Så da oppsummerer man da de konkrete funnene man har. Hvis det er tidligere bilder til sammenligning, så skal du også da si noe om har det endret seg siden sist. Hvis det er sånn at man har bilder langt tilbake i tid, så kan det være lurt å se også på de, fordi endringer som kommer veldig gradvis kan være vanskelig å plukke opp fra forrige tidspunkt og til nå. Men hvis man for eksempel går 2 år tilbake i tid, så kan det hende at det er åpenbart at det har skjedd en endring. Så det er veldig viktig å få med. Hvis det er relevant, så tar man med noen ord om bildekvaliteten. Og det er da som regel hvis bildekvaliteten ikke er god nok. Hvis bildene er gode, så trenger man ikke å kommentere bildekvaliteten. Og så til slutt R:, og så kommer din diagnose, altså din vurdering av bildene. Hvis du har en entydig konklusjon, så skal det stå R:, brudd, sånn og sånn, for eksempel. Hvis du ikke er helt sikker, så må det da komme fram i konklusjonen at det er en usikkerhet, og da skal du ta med den diagnosen du mest sannsynlig tror det er først, og så kan du eventuelt føye til differensialdiagnosene etterpå. Men den du har mest tro på skal stå først. Men det er en veldig viktig kommunikasjon til henvisende lege at her er det litt usikkerhet. Jeg er ikke sikker på om det er det eller de to andre. Sånn at de har fått med seg at her er det litt usikkert. I tillegg på R:, så må du også diktere inn hvis du syns at her skal man gå videre og ta andre bilder, for eksempel CT eller MR, ikke bare røntgen. Eller hvis du syns at bildene skal kontrolleres om et visst antall uker. Poenget med det hele er at henvisende lege skal kunne se på din R:, og gjøre seg opp en mening om er dette ferdig, eller er dette noe som vi må følge opp. Og hvis du er utydelig når det kommer til R:, så kan det bli litt irritasjon, pluss at det blir en dårlig kommunikasjon mellom henviser og radiolog. Sånn at det er uheldig for pasienten. Da. Så det er å jobbe med de tekstene der, og få det så entydig og tydelig som mulig, sånn at man unngår misforståelser. Så er det et veldig viktig punkt når det gjelder beskrivelse av røntgenbilder, og det er forkortelser. Ofte får vi forkortelser i henvisningene. Hvis man har jobbet lenge på et sted, så vet man som regel hva de forkortelsene betyr. Men forskjellige forkortelser kan bety forskjellige ting på forskjellige sykehus eller på forskjellige avdelinger. Og hvis man er i tvil om hva egentlig de ønsker, så for all del, da må man ringe til den som har henvist og spørre hva er det egentlig du mener. Skal vi ta det ene, eller skal vi ta det andre? Hva er det du vil at vi skal ta? Sånn at man unngår unødvendige undersøkelser. Og det samme gjelder oss når vi skal skrive beskrivelsene våre, at vi skal prøve å unngå forkortelser, for det kan jo forårsake misforståelser i den andre enden. Og det siste jeg vil si, det er at hvis man er i tvil om sin egen tolkning, vi vet jo at vi gjør feil alle sammen, både de som er erfarne og de som er uerfarne, hvis man er i tvil om det man har sett, så ber man om en kontrasignering. La noen andre se på og signere ut bildene dine. Så er man mer på den sikre siden. Og til slutt, her har vi beskrivelsen av røntgen av bekken og hofter som vi hadde i forrige video. Og her ser dere da et eksempel på en ferdig beskrivelse. Den inneholder ikke alt som jeg har gått gjennom nå, og det sa jeg også, hvis det er en enkel og grei problemstilling, så ønsker man en enkel og grei beskrivelse. Så her har vi da først datoen når bilden er tatt, og overskriften, røntgen, bekken og hofter, ikke sant? Det er overskriften for beskrivelsen. Så ser vi da venstresidig kolum femoris fraktur, som vi så på forrige undersøkelse. Forkortningen har vi sett. Vi har sett ut av rotasjonen. Og en bakoverrotert kaput, så vi på innskutt bilde. Upåfallende forhold for øvrig, det betyr jeg har sett over hele bildet. Det er ikke noe annen patologi der. Det er kun en venstresidig kolum femoris fraktur, og da kommer det i R:, venstresidig kolum femoris fraktur. Helt entydig og grei diagnose.
Og da har du gjort en god jobb.